Okay. Jeg skal le hvis dere ikke kommer inn. Ja, du må ikke gå. Jeg skal ta seilbåten ut neste gang. Oi, sving opp. Å, det var fett som var det. Oi. Ok. Nick. Jeg landet på land da, men jeg kom ut i vann igjen, så ingen fare. Ok, her kommer det en til. Ja, kjør på rett bak det. Nei, jeg kan få så faen det. En til. Ja, det er jo. Oi. Ah, shit. Jeg krasjede i broa. Det er fint. Bare kjør på fyr. Jeg har faktisk kjørt løp med vannhjelm der, andre veien da, riktig nok. Jo, venstre. Nei, jeg prøver. Det gikk! Det gikk fra meg! Jeg var kommet, hæ? Tok du løpet til venstre? Ja! Jeg må vente på kast og se når han kommer ut her. Det gikk, funket jo fjell, bokstavlig talt. Da var vi oppe allerede. Ja, da må jeg ringe og bestille ny. Ja, men da må du se en hatt. Ja, det må være en her oppå. Og få en livery her, liksom. Kan ikke jeg hukke på etter en av dere, da? Ok, jeg må dumpe den her for å få en ny. Jeg skal hjelpe deg med Jeg må se om det går med seil på. Hvem var det som klarte å få bort? Jeg var brandvesenet. De var kjappe. Det er lett. Hva heter han da? Markvis? Ja, det er sikkert. Se hvordan de takler det her da. De krasjer i... Ok, den ligger ute i havna her. Den var jeg oppe på med det nå. Skal dere sitte på meg da, som har awesome kjøretøy? Nei, awesome det her også. Åja, den er faktisk så virkelig at du må faktisk gi gass for å svinge. Ja. Ja, du går fremste. Så holder du nå rett frem. Send rett her borte. Du burde se den, for det er største seilbåd i elvstaben der da. Ja, det er nok med den. Jeg har tørket noen av de er der. How did they know? Kan ikke se den da? Så der er den. Oi, den flasher. Nei. Det var salt i vannet din. Det er sikkert hylsberg den her da. Ok. Den måtte drive bra. Jeg ler om du faktisk må seile, at du ikke har motorkraft. Nei, det synes jeg er noe vag. Det går unna det her. Motorkraft, ja. Ok. Da kan jeg snu seile eller noe. Ja, det kan jeg. Nei, vi sitter på. Jeg gir ikke kjøre selv. Bare... Ja, gønn på da. Sånn. Sånn. Ja, det er jævla. Da kjørte jeg sklir av da, sånn. Ok, hvor er veien ut den andre elva da? Jeg skal sjekke i kartet, så kan jeg lage en waypoint, kanskje. Nei, det er bare en... Nei, det er en elv til... Hvor er det vi kom fra da? Jeg er usikker på om vi kjørte opp igjen, jeg. Jo, nei, vi kjørte opp der, ja. Vi skal ned... Nei, bak... Tilbake. Ja. Er det? Ja, jeg kan kjøre her. Det er jo kanaler på andre siden, da. Nei. Det var vei. Takk for lang. Vi kommer hjem til meg. Hopper du? Det her var så sløs, da. Jeg må ringe og bestille en ny. Oh! Og det var der i nærheten av båten min. Sånn er det jeg går her. Ja. Ja, sånn da, sånn da. Ja, sånn. Jeg må bare ringe og bestille noe nytt.
Den här må ju vara kjapt. Vi kör på den här. Ja, där fanns ju den andra vägen var. Ja, det här, oj! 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 Jag sa det igen då. Jag plockar mig då. Ner till speedofilen. Men kan jag få tillbaka... Kan jag hoppa den eller den är rätt bak den? Det står det på sidan, speedofile 2000. Gör det. Ja. Men det är inte något här du kan stela då? Men jo, bara bli här lite så kan jag beställa någon form av den nya båden. Ligger ju... Här låter det ett land. Nej, det var en bil. Jag kan köra den. Jag ska bara fiska lite. Har du fiskestang? Ja, följ med nu. Sånn. Veien her vi skal i hvert fall. Her ligger det nå. En bil til. Hei. Ja, vent da. Båten min er snart klar. Ja. Ja, det sliter ikke jeg med akkurat da, for å si det sånn. Nei, nå kjøpte jeg jetbåt, så jeg tror den er bare sving. Oi, følge, nice. Oi, det er jo litt sjøer inne jo. Ja, hva er det som skjedde når vi kjørte så langt under Matt og Bjørn, vi bare sank? Ja, vi bare sank. Vi bare kjørte, for vi bare sank. Det var dritlangt ut da. Ja, det var det. Ja, her må vi jo... Nei, det er ikke vann her. Oi! Nå, der er båten. Kjør ut igjen. Jeg må sitte bare. Det er bare plass til to. Er det ikke det? Kjør. Nei, det er ikke det. Kjør. Rett frem nå. Den samme brygga som i stedet, tror jeg. Ja. Hent den, og så kåler jeg på ny. Du må sprenge den du har. Ja. Jeg jobber himla da, i forhold til at du bare sitter der og ser sløv ut. Ja, men jeg holder meg fast. Ja. Ja. Var det ikke her da? Ja, den kommer nå, popper nå på et øyeblikk. Der, ja. Det var den jeg hadde i stavel, den du kjørte på. Ja, det er Jet Max. Ok. Da stopper han jo på feil siden. Åh, shit. Oi, den hadde litt sving også. Åh, det er ikke politiet etter meg. Var han bedre den, eller? Nei, den var ikke kjappere enn speederen. Jeg tror ikke det er. Jeg tror de er cirka like kjappe. Vannskuta nå. Kjør på en vannskuta. Jeg tror faktisk jeg tar deg igjen om noe. Kom til å miste deg. Ja, nå er det bare kjøret. Jeg trenger noen ser på meg for å miste pøken. Ja. Åh, de nærmer seg. Get on! Kjør, da så må vi bare holde heng her inne litt til jeg kan bringe på deg, jeg synes. Yes! Jeg betalte akkurat mekanikeren min $50 daily charge. Ja. Han er cheap. Og $75 utility charge. Virker rimelig. Ja. Det er nok ikke så langt, for faen han. Ja. Ja, du skal jo ta noe, hvis det er noe sånt. Går det? Han gjør det med Katarl og sånn, liksom. Hello, this is Pegasus Lifestyle Management. How can I help? Great, sir, I'm happy to say it's now ready for you at our nearest harbor. Ja, har det noe å si? Ja, jo, men du tenker tilbake også, så går det fortere. Ja, med kontroll? Ja. Jeg er så sikker på om de har noe å si på denne. De syns ikke ut på det. Kjente bare over deg. Ja, men det er jo ikke svømme der jeg vil. Hvor var det du var nede enn da? Jo, det var til høyre nå, Kim. Ja, det er en av de snusene der, ja.
First person på vannskuteren. 80, jeg håper ikke dette knop vi snakker. Ja, 40-50 knop er jo ikke så vilt da. 80 kilometer til, ja, 80 mal. Nei, men du greier jo 130 med vannhjertet. Kilometer til min i hvert fall. Er din kjappere enn min? Hva hell? Ja! Ja! Oi. Nei. Åh, Annie. Oi, shit, det her var ikke noe. Nei, jeg la dem på landet. De tilbake. Jeg kommer. Jeg kan ta det som rett. Oi, jeg kan ta det som rett vei. Rigg og kasten. Få propellen din i assosle. Ja, du kommer deg løs, jo. Nei. Nei, la meg dytte deg, da. Oi. Men det går jo, nei. Er det nærmere nok nå? Kanskje? Kom igjen. Oi. Okay, let's go. Det er litt avstand, da. Det er plass. Nei. Jeg er på båten. Nei. Oi, hvilken vei? Nei, det var ikke noe til venstre, men på mitt av høyre. Nei, det var til venstre, Kim. Åh, shit. Åh, hvis noen kunne se oss her ute nå. Ja, hvis noen kunne se oss ute nå. Men jeg vet ikke om jeg får med minste. Nei. Nå har jeg fucka meg. Oh, jeg fant en grønn vehicle. Nei. Ja. Kom opp på alle den. Oi. No! Jeg fikk en sykt bra vinkel. Han sto bak og kikket, og så ser du bare han hopper på deg. Du triner ut i vann. Han klarer å svømme for 5 flatte ører, da. Løp med huset. Ikke strømmen tar faktisk med seg båt nå. Mm. Ja, ikke. Han spæser helt ut her. Drukner du, eller? Jeg klarer ikke. Ja, jeg drukner nå. Jeg skal få skifte S, da. Ja, jeg gjør det hele veien. Nå, der har du fått luft. Ikke kjør på meg, da! Se beina dine. Nei, nå. Sånn. Havner jo på land her. Håper sykt nærmere opp. Du må finne noen mindre elver enn det her å kjøre i. Jesus, da, Kim! Jeg kan si det med en gang, det var mye gøyere å kjøre båt. Ja, det var en riktig jobb. Ja, det var det. Må jeg kjøpe båt også? Ja, det er ikke sånn sånne båter langt her, men vi kan prøve. Men da må du sprenge vannheten og... Ja, nei, men du kjører bare ut til havna igjen og driver. Ja, så opp igjen det heller. Ja, vi kan gjøre det. Kjører det inn til venstre, så den lille vekken også. Ja, den vil. Ja, den tar vi. Ja, helt klart. Nå er det ikke klart. Det er klart. Var det her, det? Ja, jeg tar neste. Nei, nå havner jeg på land! Nei. Jeg tror hjelp. Ja. Ok. Skal jeg krykke ut derfra? Jo. Så klart jeg bare spoler i sammen. Oi, men det er jo egentlig ikke vann her, da. Jeg tror ikke dette var noe sted på båten, for å si det sånn. Jo, her. Jo, der, ja, men... Det var mye mer spennende å kjøre der hvor det er smalt. Her var det jo litt motstand. Jeg merker det, alle ble veldig stille når de skulle opp her. Hohoi! Jeg var på lam igjen. Jeg må vente på dere, jeg må se hvordan det går. Ja, jeg må komme ned her. Ja, det er tidens fossa da, jeg vet ikke om vi kommer opp der, men vi kan jo prøve. Jo. Jeg er på vei. Bare krasje meg en gang, så jeg tror. Jeg flytter meg da, siden Kim kommer. Nei, jeg rigger ned, så jeg går ikke. Ah, du er til.
Framover! Framover! Rett på land igjen. Ja, men bare... Det gikk jo! Kom dere opp der? Ja! Jeg trøyte av så sinnssykt! Oi, det gjorde jeg opp neste for så, jeg. Nesten. Det er derfor båt er best. Ja, båt er best. Okay. Men jeg må ned av fart. Jeg må ned av dobbelt fart. Hvis vi har superfart der... Ja, hvor, men hvor er min enda? Det kommer ut av fasen nå. Ja, flytter vel ned. Jeg må snu her, tenker jeg. Nei, det går ikke. Den kom opp. Ja, kom min opp? Nei, min kom opp. Ah, ja. Nå, men ikke med på. Hei, ikke? Ja, da må du komme med, da. Nei, min er der. Min kommer nå. Så stiller jeg båten opp. Nei, nå rappet Bjørn min. Du fikk min. Ja, hvor er din enda? Han kommer der, ja. Nei, må du sende han ned, da. Ikke hør på han. Stå på landet og se på deg, liksom. Ja. Ok, jeg skal opp. Oh, sorry. Men, oi. Men den bare ble igjen der oppe. Jeg klarer ikke å svømme dit, gjør jeg da. Ja, det var nesten. Nå kommer han rød ned til du. Ok, nice. Åh, det går! Det går nesten! Det går nesten! Åh, det går nesten! Åh, så klart. Vil du bare dytte den røde ned hvis du ikke kommer opp, Bjørn? Ja. Snur meg kikker, og så bare faller og det baglengs av. Ja, det går ikke an. Kanskje. Eller jeg kan ta og kjøre... Jeg kan løpe over, forresten. Det går bra. Jeg klarer det. Da hopper vi i vannet og tar den. Ja, men jeg er jo lenger ned. Åh, jeg kom nesten opp, nesten. Åh, jeg kom opp! Jeg dytter opp. Hæ? Jeg dytter opp. Ja, det hjelper ingenting. Jeg flytter jo langt ned her. Ja, jeg kommer ned opp. Jeg har ikke anker, så jeg kommer ned igjen. It's on its way. Det gikk veldig sent til den store stranden, da. Ja, ja, det her, da. Nei, du må tilte bakover som hjuling opp, og så tilte på over. Ja, det går ikke på den her. Åh. Du må ned igjen, Kim, og plukke meg opp, så kan jeg sitte på med deg. Ok, jeg må snu. Nå har jeg prøvd 4 ganger. Nei, det er ikke sikkert det går. Det var så vidt jeg greide det der, sånn. Kjør. Jeg bare dør, altså. Let's kill people, dude. Faen, det var ikke slett å snu med deg. Kjør det! Ja, jeg vil ha den, jeg vil ha den! Her går det en miniatyr-elv, da. Vi bare drukker meg, vel, sier. Blank, jeg ser. Oi. Eller han kommer ned. Da skal vi prøve igjen. Oi. No, he's coming right for me! Så er det han som kommer ned. Ok, come on. Ja. Ja, kommer du opp, Eggie? Jeg kommer opp, Eggie, ja. Jeg kan forstå ikke være dårligere enn du. Jeg skal snu, så jeg skal miste opp igjen. Oi. Satan, da. Ja, han sitter på bror, da. Sorry. Oi, ja, men det var så jævlig å spes nu. Ja. Jeg må snu her, da. Jeg må bare. Ja. Jeg vet ikke helt hvordan dere skal utarte seg, men... Sånn. Det var fin. Takk skal du ha. Faen, jeg er båtbar, ikke sant? Jeg kjører først, du, da. Ok. Å faen. Å shit. Ja, det er kvitt. Å nei. Der står den. Kline mulig å styre, altså. Men den her var dritvanskelig, så det er størst. Å. Men det var bare sånn plutselig så greide de sammen. Jeg skjønner ikke hvorfor. Ja, det gikk hvis da. Jeg kan ikke være vekt av de som gjør det. Kjør. Åh, nei, åh. Åh. Så er du, Karsten. Mhm, jeg skal også gjøre radioen her. Kan være min Bobby når vi blir skadet nå. Det er hvertfall ikke helt. Jeg var han vekk, liksom. Ja. Ja. Men vi må hente kraft igjen, altså. Oi!
Ja, det må det. Ok, here we come. Here we come? Ja, han pleier å være det, så... Kommer du opp her, eller? Jeg kan prøve. Nei, jeg kan prøve. Nei, du kommer ikke opp den som snell, nei. Nei, jeg kommer ned. Nei, jeg kan jo rett på søk til, hvis dere bare venter I bånd. Nei, han bare rett opp, så jeg kommer ut. Åja. Bare hopp på det. Nei, jeg kommer. Merry weathers. Åh, dere ble det. Åh, genialt å se på. Jeg tror det ikke en drukningsulykke her nå. Hva du da? Her du. Nå kommer du på. Eller? Ja, stå stille, stå stille. Ja, jeg står stille nå. Nei. Åh, skil ja. Oi, jeg droppet den faktisk. Sånn, her, nå. Nå må du på den. Nei, ok. Jeg skal på land ned, sa det der, for da det mye lettere, tror jeg. Sånn. Bare trykk på F. Ja, jeg gjør det da, men... Det litt strøm her, faktisk. Det ikke plass til det, kanskje? Jo, det jo Det plass, men det kanskje ikke... Det må være plass. Det for dumt hvis ikke. Det ikke så hopper du opp litt, vet du. Kjør hen der, ikke en syk. Jeg går inn til her da, for nå ligger han seg selv inn til her. Ja. En litt annen også, ligger på F. Ja, det går an. Nei. Prøv å trykke på F igjen. Nei, ok. Da gjør du på den gamle båten. Der croucher du. Hva det så? Å, shit. Det mye å sette. Hva mens du kjører opp? Oi. Men du med enda? Ja, ja, forløpig. Da går det fint. Ikke fordi bare løper opp til toppen av posten. Oi, det dette her da. Ok, jeg løper opp til toppen da. Ja, ja. Åh, så klart. Det var enda litt lenger tilbake igjen. Sånn. Yeah! Ja, da venter vi her. Ja. Kan du bestille nye kjøretøy når vi kommer litt lenger opp og ser hva som skjer der? Jeg tar landkrabbeveiene. Det vi skal klare til å gjøre er å legge vannet I bånd. Ja. Finne, det en liten elva opp til venstre om vi skulle ha greid med vannjet, så vi kommer til andre enden og vi tar vannjet inn igjen. Inn her, liksom. Ja. Det hadde vært dritfett. Kjør opp. Ja, jeg tror ikke vi skal komme ut til en plass. Nei, den, det jo... Eller stopper de nå? Vi måtte ikke prate. Ja, det stopper ingenting. Det gjør jo den her også, da, men... Den det? Ja. Jeg tror den har ført med meg. Vi må finne ut hvor alle vannet kommer. Ja, hvor er vi? Du med enda, sier folk alle ja, veier. Ja, ja, ja. Vi flagger litt alle veier. Ja, ah, minst så står jeg egentlig ganske sus til de folkene som kjører på veien. Oi, jeg tror det. La meg spise noen snacks på toppen der, sånn tror jeg. Ja, ok. Har vi gjort det høyre her? Høyre. Oi, er det ikke? Oi, er det tap? Nei, jeg kan være så vidt. Jeg tror ikke det er meg. Nei, kommer du på igjen? Oi, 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 ja! Yay! Ja, det var det. Gasset på! Å, jævla drift da. Å, nei, nei, nei. Skulle vært hengende disse vannjettene, var det? Bare rykk. Nei, nå har vi det. Nå blir det bra. Til å både med vann som greier med det. Ja. Sånn. Men det skulle fått hengende vannjettene, så du kunne satt de her sånn på bil. Ja, vi kan jo ta en planbil og... Jeg har jo funnet bil med henger. Da får du vannjettene oppå da. Oi, men her er det jo...
Kan jeg hente vannjetten hit da, så snille litt, Kim? Ja. Kan jeg jo teste Our records show that this vehicle has already been delivered for you. We won't charge this time. Ja, den lenger ned I elva, faktisk. Spåna min. Ja, ned I elva. Litt lenger ned I elva. Ja, og min spåna ved kysten, da. Ja, I fossen, ja. Ja, min spåna ved kysten. Ja, før fossen eller etter fossen? Det vet jeg ikke. Nei, vi kjører videre, så kommer vi til et større plass. Var det den sværheten, og var det Jetmax den het? Den heter Jetmax. Ja, feil å spise, da. Oi. Altså, det må jo gå. Hva gjør dette? Du ligger jo inne igjen, da. Ja, jeg var på internett, og så plutselig så var jeg ikke på internett lenger, for å si det sånn. Det var det dekningene på. Det merkelig veldig. Jeg tenkte jeg skulle kjøpe begge båtene. Dette må bare gå. Det ikke tråkig, men nei. Åh, perfekt! Ja da, ja da. Åh, det gikk det. Det den ultimate ATV-en, det her. Ja, ja. Vi kommer til et kryss som tar til høyre. Dette jo ikke lenger jeg gjelder, da. Hvor skal du se dette, altså? Høyre. Høyre? Ja, du sikker? Ja, den andre skulle ha lett opp. Ja, den var det. Vi må sette oss her. Du lager YouTube-video av dette, eller Bjørn? Ja, da. Åh, nei, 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 nei. Jeg heter en bil og pleiser deg. Ja, det går, det går. Ja. Vann vann. Det elvo på toppen av den, eller? Nei, det slutter, ja. Nei, da har vi ikke fått den no man, jeg ser med men. Men, jobbeien og ta båt. Vi får noen finne en båt her oppe, så tror de vi har cheapet uansett. Herregud. Det mer vann på motorveien når det regner, liksom. Det kanskje grann å kjøre båt på veien her. Ja, det stopper det ikke, ja. Ja, det kom bare ut av ingenting, liksom. Ja, det var klart. Ja, vi kom ikke lenger. Kom ikke lenger? Nei. Eller jeg kan prøve, men det var ikke mer vann. Sånn, Fruvind. Vi må finne flere elver, og vi sikker til veien. Bestiller båter. Skal vi sprenge den, eller Kim? Sånn at den ikke... Bare vent litt nå, jeg har. Litt, jeg må ha et bilde. Still deg ved siden av. Jeg må ha et bilde. Proud boat owner. Skal vi se, hvor skal vi stå ned for å ta et skikkelig bilde, da? Her, sånn ser vi elva bra. Ups! Sånn her har vi det. Det er print screen for å ta... Hvilken er det vi tar med I fraps, da? Ta opp telefonen og ta bilder med den. Ja, det kan jeg gjøre. Det var lurt.